I dag er nakenbading en av hovedsakene i norske radio- og tv-sendinger. Jeg fatter ikke det der. Altså, hva i all verden er det som problemet ved å være naken? Du er født naken, jeg er født naken. Alle blir rett og slett født nakne. Det er jo det som er det naturlige. Du har på seg klær når du bader. Bikini. En overdel. For å dekke brystene. Heldigvis med mannfolk, vi trenger ikke tenke på sånt da. Men altså, det har på seg noe rundt pikken eller fitta når du bader. Det er ikke noe særlig naturlig det heller. Det eneste naturlige når du bader er å være naken. Vi må alle begynne å være mer nakne. Kle av deg nå. Få av klærne. Enten du er i forsvar eller ei. Få av klærene. Nakenhet er faktisk helt naturlig. Tenk på det, du forsvarsminister. Nakenhet er helt naturlig. Det er jo det dette ankeutvalget har kommet frem til. At det er faktisk helt naturlig å være naken. Vi skal være nakne så mye vi kan. Hele veien. Følg meg på Twitter. Alle videoblogger finner du på arel_blogg. Daglige værblogger og litt om livet i Spania finner du på merida_turist. Alle sykkelturer finner du på bc_merida_. Oversikt over alle blogger finner du på tvarel_live. Alt annet finner du på arel_helgeland. Jeg vil også anbefale å følge Enigma Vektor. Du kan se våre tv-sendinger direkte på livestream. livestream.com/aetv-merida. Thank you.